dette her, det deHavilland Vampire. Og det luftforsvarets første jetjagerfly. Og flytypen fløy første gang I 1943. Luftforsvaret kjøpte 62 maskiner, og de var I tjeneste fra 1948 til 1957. Og dette her en toseter som bak meg her, og vi hadde 6 slike I Norge. På 50-tallet så var det ganske vanlig med tegneseriefigurer på flyene, etter hvordan flyene var, hvilken merking de hadde, og dette flyet sånn, PXM, og PX det var for 336-skvadronen, og så var de individuelle flyene merket fra A, B, C, D utover, og da kunne man for eksempel ha D, kunne ha Donald, M kunne ha Mickey Mouse, og det der det kommer fra. Jeg synes det fantastisk mange, mange publikum som har funnet veien fram hit I dag til flyplassen, så det veldig hyggelig. Og vi skal gjerne fly litt oppvisning også, eller? Ja, da, vi skal fly en oppvisning etterpå. Ja. Så det gleder vi oss til. Thank you.
til parkering uten å se noe med dem etterpå.